er et eller annet som driver der her. Det var gris. Følte den etter? Ja, han snudde 20 cm fra slukken. Det er noe beist der, ass. Absolutt. Jævlig bra kast. Oi! Der er steinrøsa på andre siden, tenker jeg. Nei. Sitter du fast nå? Nei, sverre seg. Åja. Nei, så fikk jeg svøre litt. Nei, ja. Greit? Ja. Vi steirer oss der, nå tar vi. Steinbit. Hvis du biter borte ved steinrøysa... Nei, fy faen, nå blir det dårlig. Kastet egentlig over da, men... Jeg er inne før deg uansett. Vanlig vind, ass. Ja, han tok seg opp litt nå. Det er djupt ut her, altså. Ett kast eller noe. Ja, begge to da. Ja, jeg jo. Begge er borti... Nei, faen. Sånn. Nå ble det jo rimelig solfylt og grei vind da. Sånn vind som dette her og oversida er vist perfekt. Ja! Oi, den bremsen er jeg... Ja, den er ikke noe bry seg om. Ja, ny farge, eller? Ny farge. Men det har jeg trodd om de andre også, for det... Den har løpt her. Han legger seg i siden. Ja, det var party, han. Vi har treningsbasere ut håven, eller? Ja. Gjør du det? Ja.
Den nice. Fin. Akkurat det såpass er jeg. Jeg får ikke ordentlig stoppet på grunn av at vi driver så fort. Jeg tror på den grunna her. Ja, men da spinnstopp når du driver. Det er jo bare å dra den til deg og føre den tilbake. Men det er jævlig nøya, for da føler jeg at jeg har kontroll. Det kan hende, det virker sånn. Men akkurat det var det jeg tror ikke det er mye på her i hele tatt. Nei, ikke nå. Eller? Ja. Nei, faen er det var ikke liten i det hele tatt. Jeg kjørte den alt fart. Kan vi finne en grønt på? Ja. Oi.
Kullant den.